Ja, hei og velkommen til nok et opptak fra Fakta 360. Denne gangen har vi med oss han Jarle Solli, som er, etter det jeg forstår, en ihuga klimarealist. Og velkommen skal du være. Ja, takk. Jeg takker for det. Kunne du ha sagt noen ord om din bakgrunn innenfor klimarealisme og hvordan du kom inn i dette, og ja, i det hele, liksom, hvordan begynte det for dette vedkommende da? Ja, jeg jobbet jo egentlig fra jeg var ungdom av med tunge fysiske jobber, fiske, jordbruk, og ble etter hvert da jobbet som snekker, byggmester. Og i 98 så skadet jeg ryggen, havnet på attføring, og følte at jeg ble styrt på en måte inn på å studere geologi. Og tok en del tilleggsfag, relevante tilleggsfag, og interesserte meg for klima etter hvert. 4 år på universitetet med geologi, og fysikk, kjemi og diverse andre fag som hører til. Og så har jeg da, etter avsluttet studier til bachelor geologi, da, så startet jeg å jobbe med en hovedfagsoppgave på klima. Endringene, årsak og virkning, og den har jeg jobbet med faktisk helt frem til i dag. Jeg startet med dette i 2004. Ja. I 2005 så kunne jeg dokumentere vitenskapelig at CO2 ikke har effekt på klima i det hele tatt. Og derifra så skjønte jeg jo at å få en godkjent hovedfagsoppgave og ødelegge forretningsideen deres, det ville være umulig å få godkjent. Så under utdanningen så tok jeg også tilleggsutdanning med våtromsertifikat som snekker, og kunne da jobbe videre som snekker når jeg var ferdig med utdanningen, i stedet for å holde på med noe jeg ikke fikk betalt for. Riktig, ja. Hadde ikke du også et studie innenfor astronomi, etter det jeg forstod? Ja, innenfor, altså når jeg gikk på geologien, så fikk jeg søke tilleggsfag som var interessant. Riktig. For meg. Og der gikk jeg jo også, tok 30 studiepoeng i astronomi og 45 i fysikk, og så en del biologi, kjemi og matte og zoologi da til slutt. Ja, for da har jo du en ganske god forståelse av solens innvirkning på alle planetene i solsystemet og vekselvirkninger mellom både elektromagnetiske og gravitasjonsmessige konsekvenser dette har. Ja. Riktig. Nei, men da har du, etter så jeg forstår det, i realiteten en kan-mag. Ja, altså bakgrunnen har vært hele tiden, hovedsakelig når det gjelder utdanning og fagmessig, så har det vært på klima, men de andre har vært sånne interessefag som jeg har tatt i tillegg. Ja, ja. Du nevnte at du under utdanningen så oppdaget du noe som på en måte skrinla hele CO2-hypotesen, og du kunne dokumentere, mener du, at dette er feil? Ja. Hva er det? Altså, det som vekte meg, det var jo denne grafen fra The Vostok Ice Core. Disse kjerneprøvene som var borret ut av isen i Antarktis, som viste rekkefølge på CO2, temperatur og metan over de 720 000 årene som den kjerneprøven viste. Riktig. Og jeg fikk da dette via Illustrert vitenskap, og de hadde gjengitt bare 420 000 år av grafen, men de viser jo nøyaktig det samme som den originale som ligger på internett. Ja. Og rekkefølgen er jo det avgjørende beviset for meg da. Det finnes sikkert veldig mange måter å bevise dette på at det er en bløff, men og jeg skal ikke gå i historikken på alt som klimapanelet har foretatt seg, men det er masse som ikke holder vann til nærmere ettersyn. Yes. Men rekkefølgen på hvis det ser, jeg gikk jo ut i 2005 offentlig og fortalte at rekkefølgen beviste at CO2 ikke kunne styre klima. Altså rekkefølgen på hva da? På hendelseforløpet, hvis du ser i vendepunktene der klima snur fra dalende til stigende temperatur, og det samme fra stigende til dalende temperatur, ja. Så får du vendepunkter hvor temperaturer eller klimaskiftet snur. Og der kan du se rekkefølgen på temperaturen, på metan og på CO2.
Og da jeg gikk ut offentlig med dette at CO2 hadde et etterslep i forhold til temperaturen, så fikk jeg svar fra Bjerknes Center for Climate Research i Bergen. De hadde synkronisert tabellene fra The Vostok Ice Core og kunne konkludere og verifisere at CO2 hadde et etterslep i forhold til temperaturen på 600 år. Ja. Og vår vitenskap viser jo også at de fysiske lovene er ganske klare på at årsak må alltid komme før virkninger kan komme. Riktig. Ja. Så, og i og med at endringer i CO2 kommer etter temperaturen, så kan ikke CO2 være årsak. Det er liksom det hele, og det er et veldig enkelt bevis som alle kan se. Alle kan forstå dette. Ja. Det finnes selvfølgelig kompliserte tabeller over gassas innvirkning og så diverse som styrer en del av denne utviklingen. Men det er ikke så enkelt for folk å sette seg inn i. Det er ikke så mange som kjenner til de fysiske lovene med gasser og trykk og konstanter og ja, utvikling i en atmosfære, hvordan saker og ting fungerer. Men et etterslepp kan alle forstå. Det er så enkelt så at om du banker i bordet i dag, så kan det ikke være årsaken til at en kopp velta 600 år tidligere. Det går ikke an. Men det er jo i realiteten det de sier. Ja, derfor er det et så enkelt bevis som alle kan se det selv. De trenger ikke å stole på meg. Det er bare å se i grafen, så ser du. Riktig, riktig. Vi skal ta... Det er også, og det er også denne grafen som klimapanelet prøvde å forfalske, som kom i den der skandalen som heter Klimagate. Klimagate, ja. Mm-hmm. Ja, det var der de prøvde å forfalske akkurat disse tabellene, fordi disse tabellene viser at CO2 ikke kan være årsak. Riktig, ja. Og de hadde jo også i Klimagaten, så var jo denne den såkalte denne hockeystikken var jo en del av... Ja. Der de regelrett fjerner middelalderens varmeperioder. Ja, de styrte en del der, men kanskje det viktigste som formet hockeystikk-grafen, det var jo at de flyttet målestasjonen fra Vostok-basen i Antarktis til Mauna Loa på Hawaii, som er en av verdens mest aktive vulkaner, og spyr ut tonnevis med CO2 i døgnet. Ja. Altså målestasjon på CO2, ja. Ja, ja. De flytta den ifra en vinterbase, helårsbase på vintertid, og til Mauna Loa på Hawaii, der det er masse mengde CO2. Dette ble gjort i 1959, og det var det som førte til hockeystikk-grafen, den plutselige stigningen i CO2-nivå fra 220 ppm til 380 var det den gangen. Så er differensen mellom de to målestasjonene i realiteten? Ja, ja. Ja. Jeg er rimelig sikker på at hvis vi tar målingen fra Vostok-basen i Antarktis i dag, så vil den ikke være langt ifra 220 ppm. Vi har ikke sett en voldsom klimaendring på jorda. Det vi har sett av temperaturstigning og det de har hengt seg opp i, det er jo fra den lille istid 1750, da temperaturen var på det laveste, da vi hadde en liten istid i nordområdene, og den stigningen av temperaturen som er kommet etterpå er den de har hengt seg opp i. Men vi er jo fremdeles ikke nådd det nivået det var før 1750. Nei. Så vi har jo lavere klima nå enn det var før 1750. Men 1750, var det ikke da vi hadde også solar minimum? Det har ikke jeg sett på i systemet, men jeg har ikke forsket på hvorfor vi hadde den lille istid, men vi hadde den lille istid, og jeg var faktisk med brefronten i Steindalsbreen og så på hvor brefronten lå i 1750. Steindalsbreen, det er oppe i Lyngsalpene. Den er oppe i Lyngen, ja. Korrekt, ja. Mm-hmm. Ja. Så jeg har ikke forsket på hvorfor den lille istiden var, men vi ser jo for eksempel under de istiden som har vært tidligere, så er det jo dokumentert bosetning i Troms ut på øyen, under begge de to siste store istiden, både for 13 000 år siden og for 10 500 år siden. Så det var faktisk bosetning der, og i Tønsvika nord for Tromsø, ja. Der driver det noe med utgravinger som viser at det har vært konstant bosetning der fra 11 200 år tilbake i tid og frem til i dag. Det har vært kontinuerlig bosetning der. Ja vel, ja. Og dette betyr... Så der var ikke isen. Ja. Dette betyr jo i realiteten at det har vært egentlig atskillig varmere ja. Her oppe tidligere.
Ja. Altså, hvis du ser, det ligger en graf på internett som viser temperaturutviklingen de siste 11 000 år. Og den viser jo et klart varmere klima enn vi har nå. Og det var faktisk så varmt at det er dokumentert at hele Dovrefjell var skogkledd i en periode fra 8000 år tilbake i tid og framover til 3000 år. Og Riktig, riktig. dette har klimapanelet klart å jukse unna veien i de tabellene de viser. Ikke sant, ja. Så der, du mener rett og slett at det er en god del juks og bedrag? Altså, bedraget er jo fordi at FN trengte mer penger, eller ville ha mer penger, og de skapte en hypotese om at menneskeskapte CO2 førte til en farlig klimaendring, og det kunne de utnytte med å legge på CO2-avgifter og klimakvote, salg av klimakvote. Så det er helt, rett og slett et forfalska klimaforløp for å kunne kreve inn penger over hele verden. Ja, og ser du dette også i sammenheng med f.eks. energikrisa og strømprisene vi har nå? Nei, energikrisa og strømkrisa vi har nå, den ser jeg som et skapt bilde for å få til ei verdensregjering, the new world order. Riktig, Og dette riktig. med viten og vilje politikerne styrer med et forfalska problem som de har skapt med viten og vilje. Du vet at Tyskland og Europa har jo mangel på kraft. Men det er jo etter at de har slått av sine egne atomkraftverk. De har jo stengt dem for å skape denne krisa. Ja, både atomkraftverkene og en god del av kullkraftverkene er jo stengt ned. Ja. Og det samme har de nå. USA sprengte jo det gassrørledninga fra Russland til Europa for å skape enda større krise. Ja, riktig, riktig. Ja, så vi ser jo at dette er jo altså en sammenhengende politikk, egentlig. Ja. Fra vi ser altså folk begynner jo å forstå at fysikken er ikke på deres side lenger. Og matematikken er ikke på deres side lenger. Nei. Det er kun retorikk, politisk retorikk. Og hvis man går inn i de faktiske, sånn som klimatabellene til IPCC sine rapporter, så viser de ingen økende trender på noe som helst. Verken orkaner, tornadoer, ekstremvær eller branner. Altså regelrett så er det stabilt eller nedadgående trender på Ja, samtlige det som parametre. De tabellene jeg har fått fra NASA, viser jo at klimaendringen stoppa, eller oppvarminga stoppa i 1998. Så var det stille da i 15 år hvor det ikke var målbar endring i temperatur. Og så ifra 2016 av så har det begynt å sakte dale, temperaturen. Gått ned de siste årene nå. Ja. Det er 6 år nå som det har Riktig. vært svakt dalende temperatur på Riktig. globalt. Ja. Så hva vi skal si som avsluttende ord her, egentlig, at hvordan Altså, jeg tror mange begynner å forstå nå at fysikken er ikke på deres side lenger. Og Det nå er det kun politikk. Hvordan skal man angripe dette for å på en måte rydde opp i disse her uendelige flokene? Jeg fikk en interessant rapport som kom via internett her for noen måneder siden. Ja. Da hadde de tatt pulsen på verdens befolkning og sjekka hva folk mente om klimaendringene, årsak og virkning, og den menneskeskapte globale oppvarminga. Ja. I denne rapporten så viste det seg at Norges befolkning var de mest kritiske i verden til menneskeskapte klimaendringer. Og det er jo det arbeidet jeg har prøvd å opplyse folk med siden i 2005, da jeg kunne dokumentere dette vitenskapelig. Så jeg har jo vært med og bidratt til at Norges befolkning er fremst i verden på å se at dette er bløff. Det håper vi inderlig. Og Ja. så lar vi det være en flott avsluttende ord på denne sekvensen. Det var faktisk i den rapporten så var det 60% av Norges befolkning trodde ikke på klimaendringer skapt av mennesker. Korrekt. Jeg har lest samme rapporten. Jeg har faktisk Ja. også omtalt den på Fakta 360, så jeg har artikler om dette. Ja, flott. Så det kan vi gå inn og lese på.
Det er godt at vi er mange som jobber i riktig retning med å opplyse om sannheten. Det er det vi prøver å spre ut, altså sannheten. Ja. Og vi har jo regelrett avkledd keiseren. Ja, og altså fortalt folket at keiseren har ikke klær på seg. Nei, men vi skulle kanskje også ta det her om konsensus, hvor de hevder at 98% av alle vitenskapsfolk og forskere er enige om at klimaendringen er menneskeskapt. Ja. For dette har vært en falsk påstand i mange år. Og ja, ja. Jeg fikk jo allerede i 2005 en rapport der 32 000 amerikanske forskere signerte på at CO2 ikke var årsak til klimaendringen. Ja. Det kom en petition, Ja, den er bekreftet også av Kinas samlede forskerteam, Japan, Finland, og til slutt var det Europas største forskningssenter, CERN, kom til samme konklusjon at CO2 ikke var årsaken til klimaendringen. Men beviset for alle værmannsen å se og forstå, det er rekkefølgen i grafen fra The Vostok Ice Core. Den er så enkel at alle til barneskolenivå kan se at dette kan ikke være årsak. Den skal vi legge ut og legge på her, så alle får se. Ja. Kjempemessig. Takk skal du ha, Jarle. Og så tror jeg vi skal komme tilbake til en senere runde for å kanskje utdype noen spesifikke punkter. Ja, gjerne det. Takk for nå. Hei. Ok, takk. Hei, husk å trykke på like, og ikke minst abonner på kanalen min, så får du beskjed om nye opptak når de ligger ute. Hei så lenge.